siden av byen. Et lite besøk, og så klarer du ikke mer. Vet du hva? Du er så jævla sjalu at jeg føler meg utro selv når jeg sover. Hva du vil med meg? Jeg vil jo bare ha deg. Jeg er jo her. Nei. Nei. Så er det ikke det. Jeg tar en tur. Jeg drar til mor min. Hva faen er det du vil? Jeg elsker deg. American apple pie.